La mig helt stort visa der at her I morgon. Jeg så man gjør det Evo til mann. Eva ikke langer kona. Konen ikke langer som Sara, og som Eva, og Maria, og den bibelska konan, som fanns det I førjen for 50 år siden. Da Eva smadrangur, da var mamma en sluk, og amma, og alla konar ridug, det var slukar. Da komst inn, det var vi hus, der passa av heimi og bøtnene, der var som bøvan I røyren, der rutta og der løtte saman klægir, og beka av bollar, og stokte fisk, og hadde nottran klara klant halvkom 6, da mæren kom heim til hus. Da I forsyrkjaren kom heim, da var alt klart. Han kunne leggja seg av sofana og I eller bunchen I køkken, vi ønne blei a lese halvan tøyma, inntil nottren var livor. Han pjørst ikkje røre hånd fra suju, til han var mæveren. Kona var konan, han var mæveren, han I båt, han føra flåt, og han helt huset og alt smuja og helt malai og støpte og ditten og datten, og hon semma gardiner og bøtte klæger og ditten og datten. Altså, det var saman I Høyland Tjunabandet. 8 bøten, 8 heim, var trygg, var saman inntil degen de skilte. Hvordan det nu? Nei, konan, hadde bare stilas, konan var for kua, hun heida for ringt. Heida så ringt. Da heida godt. Da hekk samfellet saman. Men så måtte hun ut arbeid, først arbeid fisk, så var det ikke nok, så skulle hun øyne I politikk, og inn I hverja fyrirtøk, og ikke nok å bare være her, nei, hun skulle være CEO, og ikke bare politikere, men borgerstjører, og det var opp av toppen. Og hva hender samtøyes, som heter hender, kvinner ved leisgivning, hva hender samtøyes? Tjønabandet for oppløsning. Skilsmissen færre bare himmelhøgt, oppetter, det fer bare hagre. Og hva hender òsne samtøyes? Så de myttene kom ut I skapen. Hatta hongur saman. Det tog man pilka vi hva det å føle seg og vite at heter mevor, heter det som og hatter og I hoan av følge. Jeg tog som til I aravus, viserus ned. At rører du alt saman og en ellebita og I hoan og hjertan, så at du sørst at menneska, du varst ikke om det konefolk eller mevor, og til lykka mykje om hatter om det en kone eller mevor som gjer hatta, ja, det faktisk smarstar hvis vi bare koppa det høtte. Til vi sålsnar I 1000 av oss av æron, vi drøys opp møtes nere, vi brauta at vi koppa det høtte. Hva skal det Det satanist. Alt satans verk at koppa ting og høtte som god og skapt ratt. Jeg husker om det gjør det sataniska merket til pentagram. Det en 5 stjøtna, en stjøtna ved 5 ørmon som koppa og høtte og har en ringum utan seg. Hvis du bare tegnar en stjøtna, her som overste tinter vender opp, og 2 tinter ut etter, og 2 tinter ned etter. 5 pintar. Så han overste høtte, hinne på armaner, og tar nyer og bøynene. Det vil si til et frutt menneske, en stjøtna, symbols da, så hva ser man her? Jo, hatt et menneske. Kvar du en ring rundt så har du lukket det inne. Kappa du en ringen av høtte, så har du lukket det inne, og kappa det høtte. Tog hatt merke satanist. Og det sa man I Amerika medan Obama var fortsettet, av fløgg og så vart atlastene. Det var det her som stjøtten alltid hadde vendt opp etter, det var Stars and Stripes. Stjøtten hadde klart vendt opp etter, knappt, det vendt I alt det høtte. Altså fer, at man kom til tutta av liggen, og så saman beringar vi fer, da det vendt rett. Nå vendt det altså å høtte, noen. Og hatt det til, som satans verk, det at han vil koppa ting og høtte, og han vil sette alt opp med hverandre,
og han vil skapa strøy, og tåtoaner, vet du, ta øyre vera pura grått, hette mansins, hatta konunar. Konunar øya kappa søgna middelen det som kvennana, og mennene øya kappa søgna middelen det som mannana. At åpna alt opp og lette alt renna saman, ta løye til oppløsning. Og det som det kan luknast saman vi til a god og sett mørsk til dømes at norskpøleren, alt vattnet frist her. Nu brøytest vekkere, ting brøytast av hjørnet, og det smelter, det brannar. Vattnet og vannstanden hakkar, og streimaner brøytast, og ditten og datten. Ikke akkurat tilhenger av veverlagsbrøytingen til ES og Atlantoi og Obama og Atlantoi, slett ikke. Men her noen ting som hender. Det som jeg vil lukne det samme ved til at somme ting øye at være frist. Det øye at være last. God å sette noen mørk for av sånne tingene. Og ta vet og opprøstre for at pilka vi alt ikke kan være som det øyer. Det vil søtja. Vi søtja mørkene og grønnsene og skapene av ordningen oi Guds åre. Oi Guds åre. Genesis 3:16. Og mevertun skal valda det her. Han skal stjøtne iver det her, du veist. Vi miklar kvøl skal du øye bøten. Jeg kan ikke sitere det bare nå. Men det er mevertun skal, han skal stjøtne, mevertun skal stjøtne iver det her. Og Jesaja 3:12, her sier Herrens munner til at det skam ta kvinner stjøtna landene. Det skam, ta ikke være så. Tog at grunnleggende det så at det meveren som setter til stjøtna. Og hikker du etter forskriften om møgnjøtene, så det menn som skulle være hirar, menn skulle være eldstar, og degnar, og lærarar. Og Paulus setter forbå for konu at tala, det vil sige, jeg halte man kan si at det at utøva til plåssi at være lærare, prætikumever, og sida og myndeløyga iver ödle mannen, det ikke kvinner plass. God til nekka møtetøy. Øysni i åpenberingen 2, ta Jezebel lærte i tøya tøyru. Ta sier Jesus at han i møtetøy, at det lovde kvinnen i Jezebel at læra, og at tøla. Det første var at jeg lovde henne at læra. Det skulle da ikke hatt, det skulle tøyr ikke hatt lovt henne. Sørst du? Langt her byrja det færre av løy, og ta i Guds år sjalt kommer inn til familiene, så det første tøvnen tas lære an. Det i Efesusbreven 5, Kolosserbreven 3, og hva det 17 Petersbrev 3, eller 4 Petersbrev 3, det tid koner, veri og undergivne fyrir ekta mannetykkara, som det sømmelet til herran, til meveren høver ekta koner. Tessvegna og så kyrkjan undergivin Kristi, at den loten var så snart skulle ekta kona vera for ekta mannsønnen, som herran, og alt det. Han etablerar myndeløykan fyrst, det utan myndeløyka så hongur han ikke saman, så det ikke en ånd, og så det ikke en frialig ånd. Her vil ikke harmoni og nekran tøy. Hette her vi tåsa om 2011. Hette oppnærsfirmer. Jeg sutja etter. Hette grunden til frafalli og siløys og oppløsningen, og i samfunnet man ser det. Tøy ser man ber i det vidt her at jøklaner og vattnet av Nordpolen og Antarktika ikke en pøler, til en uisringer åttast av hjørne. At det smelter og vannstanden hakkar og vegger brøytest. Det blir roløy, og det det. Roløy, oppløst. Så det som jeg sier til Guds år hever alltid rett til avgjør sannløy.
Og et annet som jeg husker med når han rundt og Toftavatn, det så liberale møgnighetene, alt stendt smøylis, det spiller så rævlig fitt, kom til okkon, vi tar lovsang, vi tar ditten, vi tar ta nudja, Jesus ikke okkon, men som man sliter i alle båndene, man har kastet alt det som der gamle satt og fra seg, ikke band, ikke mørk, ikke nøka, vi tar fri. Som Guds ande her i fralse, vi kunne gjøre hva som helst. Kom her. Det skøyt bort i hatten og alt såmål. Ja, og jeg skal si at dere hvor det skøyt bort i hatten. Det tog at la meg bare si det bare hva som det er. Jeg har hørt en fugler fløyta meg til i øyne for at tar som stavna og øyne av oss her. La meg bare si det. Øyne av oss her karismatisk og frumøynjøyden i fjersen. Nå tar jeg 30 år i gingen, så satt det der, hvis du tar kjente til støyv og høymamisjonene, så sier jeg der, tar sier til, nei. Negv av til gamla var negv rattar. Vi har mistnekka vi har sleppa negv av til gamla støyva. Til alt teimalest, alt skilalest. Det fer bare ankran vi, det er ikke støyring gatt i det. Her sørst du. Det er nemlig til at og i øyne tog så kan det reiba seg av å være så rævlig godt. Det er nekk bedre å være her enn her. Altså, grum og ansikten her. Vi tog meg slett ikke på det en gang. Det har ikke Guds anta. Tog jeg det har sett i Guds åre og vil holde fast på det som Guds åre sier. Jo, det har Guds anta. Tid som slutt alt band og færre bare gjøre det som tid vilja. Tid er satanister. Vet du hva bå satans kyrkjen er heva? Det er bare 8 bå. Det er spottan bå, og vet du hvordan det lever? Do what thou wilt. Gjør hva du vilt. Du er god, du er herre, du er kongur. Gjør det som du vilt. At det fralser seg du. De som har slitt i alle bond og gjøre kvinner til pastorer og kvinner til lærere og ditten datten Guds årskida pura svart på kvitt at det ikke være så, og du vet det vel. Og da man konfronterer det om det, og til suttja det Guds år, nei, men helt for å ta seg ut for prester, som om det kan hjelpe deg. Du vil langt å se det i Guds år, du vil ikke gå til det som Guds år sier, og du vil helt for å spørre en prest, og en framstandende innanfor pinsaner, en som er kommet ut fra baptisten, og en som er en pinsalig frukirkemæver. La meg spørre tøyr, og det svære som er fra tøymbaven, det krekker vi at han fyrer. Og tøyr så bare, ja, det er alltid ordan. Det er at det gamle her, det kan forklares ut fra folkalvsfrøye, og hvordan samfunnet er ta, og tingene er brått, og vi blir plutselig ikke også om at det er mør. Så kan jeg være. Ok, så er det alltid ordan. Ditten datten, hatt det. Og så fer man ut, og så fylter man Satan. Og så fer man Satan i seg, og så fer man Jezabel inn i møgnøtene, og det ganger ganske, det ser ut til å gjenge godt, til at det første tøyene til kvetter et band, så minnest akkurat som banden henger her, men det er ikke her likevel. Vi kommer ikke gjøre alt nå, men det hang, det gamle lukket som styrer der sinter, men så losnet det, inntil det bare blir det teimaløse. Teimaløse, det er å være lovleiser. Er du teimaløser, så du vet, så er alt vilt. Jeg står litt til det som hender. Det er det som er lidgjelen, la meg si det da. Hatt det er løntardømeren 18-4. Frafattelig sørste tog til det menneskene ryser opp som en frukt av humanismen. Som en frukt av humanismen og kvinnefrujgjeringen og frujgjeringen og frujhøyd, fralse, og kærløyge, så er det ikke kærløyge, det er opprøster med det gode, det gonger stikke motsatt klar om forskriften og i Nødja testamentet, og til skøyte man også. La meg si det som det er, tikkun skøyte ut, alt somol, tikkun skamma tikkun av, hvert han øynaste øyn av tikkun. Jeg vil anka respekt for nøkron av tikkun. Anka. Kjørs vel.
Og ta i møynihøyden ikke signalerer ratta minstre, ratta blueprintet, ta i kjolt Lorsland, kjolt som det kallar løyara pære, eller pastoreren og kona hansara. Ta i pastoren blev til pastoren og mever hennara, ta det andalige så det mittar, og det det som vil signalera ur Guds møynihøyd til alt samfellet. Så møynihøyden, signalen fra møynihøyden å spittla, frafall og Guds års vanviring. Så man fremur synd og spittla og frafall, til man sjálvur og synd, spiltur og frafallen. Hatt det her. Hvordan jeg kan si at det spiltur og frafallen, kan man at vi elskar Jesus. Vi lytter hendene, vi må så på etter, og vi grulig og mjuk og mild, og rævlig gav vi ødel. Det kvart han øyneste bare hei olje i øysene, og at Jehova vittne, det ikke frelst. Så hadde imponerer meg ikke en døyd. Hvis det ikke vira Guds år, så vira det ikke god. Hvis det ikke undergiven for Guds år, så det ikke under gode. Det under Satan. Tog stendet da, og 4 Korint 14, at han som andaligur og profeter, han virkjenner hatta, at konefalket skal halda munn og i kyrkjene. Og som vi sier, det må en sjálfur til kunne vittna, til kunne enda et møte, til kunne lære koner og omkring konefolka seminar i et eller annet, om hvordan det kunne være bedre svarer. Men jeg har livet nå i 40 år, det har vi omgang seg i løvnen. Jeg lever jo åpenbart i søste tog, men det som jeg synes ikke i Guds året, det synes ikke i samfunnet. Så at det som snakker om vetjing, jeg vet ikke hva du får det fra. Det må være en vetjing atter til Guds år. Og en vetjing atter til Guds år. Og jeg vet ikke viring for 1000 stender i 4 Korint 14, 34 og ut, så det kvarst profeter til andalier. Og jeg omgav viring for det her, jeg skal ikke høre et år fra der.